Let's go. Bare ikke brekk noe nå, ok? Da er sommeren ferdig. Ah, ok. Hva skjer, folkens? I dag KK-bilen. Ny vlogg, ny dag, nye muligheter. Nå er vi her utenfor Oslo S. Chill her. Vi skal skjute litt. Jeg er med Andy som står bak kamera. Vi skal skjute, finne på noe lok. Nyeste videoen min hittet 7 likes. Det setter jeg veldig stor pris på, så... Hvordan få, yes, sir! Hvordan få 10k likes på TikTok? 1000 følgere, det kommer, bare yes, stay tuned! Yes, sir! Men med det sagt, vi chanser neste klipp da! Peace out! Vlogger! Bare se folk inn sånn nå, sitter vi på banen, ikke sant? Og jeg kom opp med denne litt sprøy-ideen, og sprøy-ide. At vi skulle sette oss på første banen, og så skulle vi bestemme antall stopp, hvor vi skulle gå av. Så nå skal vi ta banen til Tåsen. Ingen av oss vet hvor det er. Så det kan bli spennende. Så, liten spontan tur rundt i Oslo. Se fremme, folkens. Yeah. Hva skjer, folkens? Så da er vi ved Tåsen stasjon. Jeg vet ikke om du ser det. Tåsen. Så, jeg vet ikke hva vi gjør nå, da. Andy vlogger. Andy vlogger, what a geyser, man. What a geyser, you know. Men nå er vi på Tåsen, så... Vi spotter en basketballbane. Ta stikke dit, kanskje ha noen fete bilder. Ja, vi får se hvordan det går. Og så, jeg håper egentlig det bare blir en bra dag, siden vi vet ikke hvor vi er, vi vet ikke hva vi skal gjøre eller noe sånt. Men det finner vi nok ut av etterpå. Så, med det sagt, setter jeg veldig stor pris på om dere hadde satt en like på denne videoen, og abonnert på min kanal. Fordi, jeg vet at jeg har vært dårlig på å uploade nå i sommer, det beklager jeg, jeg skal bli flink på det. Men, ja. Og 23-bussen, jeg kan ta den hjem. Det er et pluss. Tåsen stasjon, baby. Tåsen stasjon. Tåsen, for vi bor i Åsen, yeah. Skurt, skurt. Men vi chattes, fordi nå skal jeg legge bort kamera, så det ikke blir et alt for langt klipp av meg som bare snakker. Så vi snakkes når det er med. Action! Så KK is gonna hit the half shit. Nå, første skuff for i dag. Vi er på Tåsen skole, som dere ser der. Der er vi endt opp. Foreløpig i hvert fall. Nå skal Itzu gå i basket. Første skudd, den her, skal oppi der. Watch, baby! Nei, det var nesten first try! Du må pante her, baby! Nummer to. Way off the target! Hei folkens, det er Andreas her, og i dag så bringer jeg dere en ny vlogg. For KK. Så hva skjer, gutta? Vi er på Tåsen skole, som dere ser. Det er ikke bare gutter som ser på. Hva skjer, folkens? Vi er på Tåsen skole, som dere ser der. Det er ikke bare folk som ser på. Andy... Ok, greit. Hva skjer, gutter og jenter? Det er damer og herrer. Vi er på Tåsen skole, det her vi endte. Yes, sir! Vi er på basketballbanen, vi fant den her. Så vi skal båle litt. First try! Finner du det her? Ja. Curry steps back, puts up a 2-1 goal, rebound Bosh, back out to Allen. Bang! Så nå som sagt, vi er på Tåsen skole. Jeg lager fortsatt timelapse, jo faen. Shout out. Ja. Det er ikke så mye å gjøre her på Tåsen, ass. Vi tenkte eventuelt å skjute her, men vet ikke hvordan det hadde gått. Vi kanskje prøver etterpå. Men med det sagt... Jeg begynner å få en liten headache, hodepinne. Same. Og så, jeg skal ta litt piano nå. Jeg må ture hjem om et par timer. Så kan det ikke bli for lang vlogg, men det er gøy å være tilbake. Jeg setter pris på av dere, folkens. Takk for det. Bilal, treffer ikke kurven. Se nå! Se nå, gutta. Se nå, gutter og jenter. Se nå, se nå. Boom. Andy. Puts it not in. Men ja, som sagt, vi chats. Peace the fudge out. Hva skjer, folkens? Jeg er tilbake på Fornebu, så jeg ender vloggen her. Det har vært koselig å være med dere. Eller, jeg var chilleren og mekkevlogg igjen. Men jeg er sliten. Leave a like, abonner. Så chats vi. Ta vare. Snakkes.